Dette hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Johannes i det første kapitlet. I begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt er blitt til ved ham, og uten ham er ikke noe blitt til av alt som er blitt til. I ham var liv, og livet var menneskenes lys. Og lyset skinner i mørket, og mørket tok ikke imot det. En mann sto frem, utsendt av Gud. Hans navn var Johannes. Han kom for å vitne. Han skulle vitne om lyset, for at alle skulle komme til tro ved ham. Han var ikke lyset, men han skulle vitne om lyset. Det sanne lys som opplyser hvert menneske var i ferd med å komme til verden. Han var i verden, og verden er blitt til ved ham, og verden kjente ham ikke. Han kom til sitt eget, og hans egne tok ikke imot ham. Men alle dem som tok imot ham, dem ga han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. De er ikke født av blod, heller ikke av kjøds vilje, heller ikke av manns vilje, men av Gud. Og ordet ble kjød og tok bolig iblant oss, og vi så hans herlighet, en herlighet som den enbåren sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Hellige Far, hellige oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Når vi er samlet juledag, så er vi samlet om det som er det store paradoks og det store under som frelsen gir oss og rekker oss. Det paradoks som har vært kjernen i den kristne kirkes tro og bekjennelse like fra begynnelsen av. I Betlehem ligger det et lite barn i en krybbe. Den som ser dette barn, ser intet annet enn en vert som ser på et nyfødt lite menneske. Født i smerte. Født med et skrik. Og så likevel forkynner skriften: her ligger Gud av evighet, den ved hvem himmel og jord ble skapt. Det er et paradoks som ingen av oss kan gripe med sin tanke. Men like fullt er og blir dette det som er fundamentet som den kristne menighets tro og bekjennelse alltid har hvilt på. Og så er det da heller ikke tilfeldig at når Jesus har steget ut av graven, etter å ha gjort soning for våre synder, møter disiplene igjen og tar seg av den tvilende Thomas, så hører vi Thomas bekjennelse når han har sett og skjønt: min Herre og min Gud. Det er bekjennelsen. Det er det som vi også, sammen med alle troende, lar si. Når den romerske stattholderen Plinius i år 110 skriver til keiser Tiberius for å finne ut av hva han skal gjøre med de kristne, så forteller han hvorledes
han ved tortur har tvunget ut av to kristne kvinner, var det som foregår på de kristne sammenkomster. For han skriver, de ber til en Kristus som til en Gud. Det er det som foregår når de kristne samles. Han som ble naglet til korset, han som lå i krybben, er Gud, og den kristne menighet har alltid tilbedt ham som det. Gud kommet i vårt kjøtt og blod. Denne sannhet har fornuften og rasjonalister og alle kloke hoder protestert på gjennom hele historien. Det er ingen ny ting at sannheten om Kristi guddom anfektes. Det er ikke bare det moderne menneske som i sin selvklokhet tenker som så at den slags, det kan vi ikke tro på. Det er primitiv overtro som hører den mørke middelalder og den slags til. Nei, vi møter protesten mot dette allerede helt i begynnelsen av den kristne kirkes historie. Protesten er den samme hele veien. Det er uverdig for Gud å bli menneske. Det er umulig at noe slikt kan skje. Og så tar protesten ulike slags uttrykk utover gjennom kirkens historie, men den er den samme, helt fra første stund av. For det selvkloke menneske, det vil ha alt på en enkel formel. Det selvkloke menneske vil alltid fortelle Gud hva han bør gjøre og hva han kan gjøre, men ikke bøye seg for det han faktisk gjør og for det han faktisk er. Men nettopp dette mysterium, det er det som den kristne menighet har holdt fast på mot alle kloke hoder og gjennom alle tider. Paulus formulerer det slik i 1. Timoteus brev. Og som alle må bekjenne, stort er Guds fryktens mysterium. Gud åpenbart i kjød, rettferdiggjort i ånd, sett av engler, forkynt blant folkeslag, trodd i verden, tatt opp i herlighet. Det er ikke uvanlig, en uvanlig oppfatning blant utleggere av det Nye Testamentet at dette verset i 1. Timoteus brev har vært en hymne som har vært sunget blant de første kristne. Stort er Guds fryktens mysterium. Og så unnser det Nye Testamentet seg ikke for å formulere dette mysterium på måter som den hedenske omverden steiler i møte for. Jesus, i ham, sier Paulus i Kolosserbrevet, bor hele guddommens fylde legemlig. Det sies ikke at guddommens fylde er til stede på åndelig vis. Nei. I ham bor hele guddommens fylde legemlig. Tenk efter hva en slik formulering faktisk bærer i seg. Hele guddommens fylde, legemlig, i en liten krybbe. Han som har skapt universet med dets milliarder av soler og galakser, har gjort det med et pust av sin munn, med et strøk av sin finger. Han ligger i en krybbe, og med en liten hjelpeløs hånd griper han om mors bryst.
begge deler på en og samme tid. Et avmektig og hjelpeløst lite menneske, samtidig den evige og allmektige Gud, han som er udødelig, han som har all herlighet i sin vold. Paradokset står der, og det som Gud slik gjør, det er vår tro, og det er vårt liv. For hvis det ikke er Gud kommet i kjød som henger på korset, da kan intet menneske bli frelst. For det er det det handler om. Og dette så allerede kirkefedrene i de første og andre århundrede helt klart. Det dreier seg om, det er selve frelsen. Der Kristi guddom fornektes, der mister vi også frelsen. Hvis det ikke er Herren selv, herlighetens Herre, som henger på korset, da kan ingen av oss bli frelst. Da er synden ikke sonet, og da har vi heller intet håp. Da er det ingen trøst og intet liv for oss. Og så kjemper de i den gamle kristne kirke for denne sannhet. Den gamle kirke hadde en veldig strid. Det var en liten flokk, de var ikke mange, forfulgt, hunset og foraktet av en hedensk omverden. Et romerrike som så på svakhet som skam, styrke som ære. Denne lille kirke, forfulgt og hunset, den kjemper samtidig en åndelig strid som handlet om dette, å holde fast på hemmeligheten, åpenbaringen i Guds ord. At Herren, som vi tror på og bekjenner, han er Gud kommet i kjød. Intet mindre. Han fødes i Betlehem. Navnet Betlehem betyr jo brødhuset. Og så legges i brødhuset i Betlehem livets brød inn i verden. Han som senere sier om seg selv, jeg er livets brød. Den som eter min kropp og drikker mitt blod, han har evig liv. For frelsen kom til oss i kjøtt og blod. I kjøtt og blod rekker Gud oss seg selv, for at vi skal leve, for at vi skal bli frelst. Og så er hvert kristent hus, Guds hus, et brødhus, et Betlehem, hver gang den hellige nadvær feires. For her skjer det samme under på ny. Herren kler seg i kjøtt og blod, i brød og vin, og rekker seg selv til oss. Mysteriet er det samme. Underet er det samme. Og Herren gjør det for at vi skal ha livet. Vi skal eie frelsen. Og så kan vi gjøre som den kristne kirke alltid har gjort, når den samles slik. Vi synger, ære være Gud i det høyeste. Vi synger, hellig, hellig, hellig. Vi synger sammen med englene. For den kristne menighets lovsang har det med seg, at den så å si har begynt der oppe og får sitt gjensvar her nede
fra oss som bor i det dype. Og så synger, når vi samles i nadverliturgien, så synger himmel og jord sammen. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.